Hei, jeg heter Henrik Bakken Flagestad, og i dag skal jeg lese for dere den gangen da Jesus blir født, og hyrdene og vismennene tilber ham. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Den første innskrivningen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til ham og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen hyrder der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel. Men engelen sa til dem, «Frykt ikke! Se, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk hærskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa hyrdene til hverandre. La oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss. Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det hyrdene fortalte. Men Maria tok vare på alt som ble sagt, og grunnet på det i sitt hjerte. Hyrdene dro tilbake. De lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var sagt dem. Da Jesus var født i Betlehem i Judea, på den tiden Herodes var konge, kom noen vismenn fra østen til Jerusalem og spurte, «Hvor er jødenes konge som nå er født? Vi har sett stjernen hans gå opp, og vi er kommet for å hylle ham.» Da kong Herodes hørte det, ble han svært urolig, og hele Jerusalem med ham. Han kalte sammen alle overprestene og folkets skriftlærde, og spurte dem ut hvor Messias skulle bli født. «I Betlehem, i Judea», svarte de. For slik står det skrevet hos profeten. Du, Betlehem i Judaland, er slett ikke den ringeste av fyrstene i Juda. For fra deg skal det komme en fyrste som skal være hyrde for mitt folk Israel. Da kalte Herodes vismennene til seg i all stillhet og spurte dem nøye ut om tiden da stjernen hadde vist seg. Så sendte han dem til Betlehem og sa, «Dra av sted! Forhør dere nøye om dette barnet, og når dere har funnet det, så meld fra til meg, for at også jeg kan komme og hylle det.» Da de hadde hørt kongens ord, dro de av sted, og se, stjernen som de hadde sett gå opp, gikk foran dem inntil den ble stående over stedet der barnet var. Da de så stjernen, ble de fylt av jublende glede. De gikk inn i huset, og fikk se barnet hos moren, Maria. Og de falt på kne og hyllet ham. Så åpnet de skrinene sine og bar fram gaver til barnet. Gull, røkelse og myrra. Men i en drøm ble de varslet om at de ikke måtte vende tilbake til Herodes. Og de tok en annen vei hjem til sitt land.